Vi holder på nå med leksjon 7, som vi holder på med i da realiteten i den nye skapningen. Og vi stoppet opp med da dette med å holde fast ved bekjennelsen av vårt håp, bekjennelsen av Jesus som Herre, bekjennelsen av sannheten i Guds ord. Halleluja. Og at du da har fått autoritet. Og at du skal kommunisere da det som er positivt og sant om, selvfølgelig om deg. I åndens dimensjon så snakker jo, eller taler tankene dine, taler høyere enn dine talte ord egentlig i åndens dimensjon. Amen. Så det er, vi sender ut av tanker hele tiden. En form for telepati, ikke sant? Hvor vi sender, hvor vi er som en mottager og som en sender. Menneskesinnet er som en sender, hvor vi tar imot og sender ut. Og det er derfor det at, at det som er viktig, det er å tenke selv. Kan du si kanskje 80% av det norske folk tenker ikke selv, men media tenker for dem. Og media snur da tankegangen til folk, hva de skal tro, tenke og mene. Så media er jo den fjerde statsmakt. Ok, så derfor er det så viktig igjen det at du tenker da Guds tanker. Halleluja. Med en gang djevelen sender piler i deg, for det står det i Efeserbrevet 6, at hold troen skjold oppe, ved hvilket du kan stoppe alle den ondes brennende piler. Hvordan kommer pilene fra den onde? Pilene fra den onde, den kommer på en måte inn i ditt sinn, ikke sant? Han skyter piler, tankepiler inn i ditt sinn. Det kan være fordømmende tanker, det kan være forkastelse, det kan være fryktspiler som kommer. Jeg mener ulike typer piler som har til hensikt å ødelegge deg. Fordi djevelen han har kommet for å stjele, myrde og ødelegge. Hør, det må du være klar over. Gud gir ikke folk depresjoner. Gud gir ikke folk sykdommer. Skjønner du? Gud gir... Nei, han er opptatt at du skal få leve med en oppdrift, ikke sant? Det er derfor Guds ord sier, når det går nedover, ja vel, så sier du oppover. Halleluja. Amen. Så det er jo nettopp dette her, at du skjønner da at ord er viktig. Og folk kan du si, sende tanker, kan du si, mot deg. Skjønner du? Amen, så det er derfor du må beskytte ditt sinn. Jesu blod, rensende og beskyttende kraft. Amen, jeg taler det ut over meg selv hver eneste dag, så sier jeg, intet våpen smider mot meg, skal framgang, hver tunge som går rett med meg, skal jeg få domfell. Dette er Herrens tjeners rett, og den lønn de får av deg, sier Herren. For jeg, sier jeg lever i tilgivelse og nåde hele tiden. Amen. Så hvis jeg får en negativ tanke om en bror, ja vel, så bare river jeg den tanken ut i Jesu navn, og så bare velsigner jeg den broren. Amen. Eller det er noen som attackerer meg, så bare velsigner jeg den. Amen. Tilbake. Hvorfor det? Jo, for det at jeg vil ikke at deres tanker skal påvirke sånn sett mitt sinn, eller deres sinntilstand skal påvirke meg. Skjønner du? Og det er jo sånn, i den verden som vi lever i, kan du si, så er det jo bare sånn at det som er viktig at du forstår, det er det at du er en sender og en mottager. Hvis jeg tenker noe negativt om Bjørn, ja vel, så vil han vil merke det på en eller annen måte. Skjønner du? Amen. Han vil, hvis han tar imot det, skjønner du? På menneskelig vis, så vil han føle kanskje forkastelse, han vil føle liksom antipati til meg, og så videre. Skjønner du? Amen. Så hvis jeg får noen negative tanker om Bjørn, så kaster jeg dem ut i Jesu navn, og så gir jeg han en god klem. Vet du ikke sant? Det er derfor det er viktig å klemme hverandre. Som jeg sier, vi trenger 12 om dagen. Amen, ikke sant? 12 klemmer om dagen, sånn. Ikke sant? Vi trenger å ta på hverandre, ikke sant?
Og klemme, det veldig viktig. Halleluja, ikke sant? Klemme. Amen, for det skjer noen ting i den fysiske kontakten. Skjønner du? Amen, det så viktig, så du trenger 12 klemmer om dagen. Amen, bare klem folk. Halleluja. Egil jo spesialist på det. Amen. Så det skal vi ikke ta her. Men det er dette her at vi forstår, kan du si, disse tingene her. Halleluja. At vi er sendere og mottagere. Amen. Det høres jo helt new age ut, akkurat det jeg sier. Men det er ikke new age, det er Guds ord som dreier seg om det. Amen. Fordi at det skjer noen ting, halleluja. Amen. At du bare får en tanke, ikke sant, om en person. Amen. Men i stedet for å la den tanken unnfange i deg, så røsker du den opp. Amen. Og så bare velsigner du den personen. Men hvis du går da til predikantens bok, det 10. kapittel og vers 20, så står det, hør her, så står det der, ikke engang i dine tanker må du banne kongen. Hør du? Vers 20. For selv i ditt sengekammer, selv ikke i ditt sengekammer må du banne den rike. Skjønner du? For himmelens fugler bærer lyden av sted. Vingende skapninger melder dine ord. Amen. Hører du det? Halleluja. Hvis du får trykt på det der. Amen. Derfor det at du kan ikke, den gamle skapningen, så irriterte du deg over folk. Altså, jeg lot irritasjonen få makt i ditt liv. I den nye skapningen, ja vel, så lar du glede, fred og kjærlighet råde i ditt liv. Ikke sant? Det er rettferdigheten. Righteousness, peace, joy in the Holy Ghost. Ikke sant? Amen. Rettferdighet, glede og fred og kjærlighet i den hellige ånd. Amen. Takk og lov og pris. For det at med en gang du da, kan du si, skal irritere deg over en person, så gir du den personen makt i ditt liv. Amen. Skjønner du? Og det er derfor, hvis du da har utilgivelse i ditt liv, så gir du da den personen makt i ditt liv. Jeg mener, du har kanskje vært utsatt for incest, eller overgrep, eller blitt voldtatt, eller blitt misbrukt, eller sånn. Jeg vet ikke. Men, ok, hvis du da ikke er villig til å tilgi, hvis du ikke tilgir, så vil det på en måte ri deg som en mare. Det som du opplevde for 20 år siden, 30 år siden, 50 år siden, det vil på en måte holde deg fanget. Og de tankene vil komme igjen og igjen og igjen. Så du stenger døra til sånne hendelser ved at du tilgir og lever i tilgivelse og i nåde til andre mennesker. Amen. Så har du seier i livet ditt. Halleluja. La Jesu blod gå over det. Ok. Når du det gjør, ja vel, så vender du den forbannelsen som har skjedd i ditt livet over til noe positivt. Skjønner du? Amen. Takk og lov for det at hva er det djevelen gjør for å skade mennesker? Folkens, hva er det djevelen gjør? Jo, han trykker på ditt følelsesliv. Ikke sant? Amen. Du har en opplevelse i ditt følelsesliv. Hvor du har kanskje opplevd da at du har blitt misbrukt, jeg mener, en voldtekt, du virkelig får kjørt deg. Ikke sant? Altså, her er det følelser med i bildet. Du har blitt bedratt, jeg mener, du har opplevd svik i livet ditt. Ikke sant? Jeg mener, hva kan ikke kjærlighetssorg gjøre med folk? Jeg mener, kjærlighetssorg kan føre folk inn i den dypeste depresjon og fortvilelse. Og da, hvis ikke du tar tak i det da, skjønner du, og tilgir, amen. For det at når du kommer da
fra verden. Amen. Du blir født på ny. Ut av sansenes verden, inn i den hellige ånds verden. Halleluja. Så begynner du å leve på en helt ny måte. Amen. Da blir fortida di, det blir kappa av. Amen. Så du klipper den av i Jesu navn. Halleluja. Fordi du er en ny skapning. Ny skapningsrealiteter i Kristus Jesus. Takk og lov. Så derfor må du beskytte sinnet ditt. Det er derfor Romerne 12:2 sier det, at vi blir forvandlet ved fornyelsen av vårt sinn. Amen. Vi fornyer sinnet vårt med da Guds ord, slik at de Satans brennende piler, de når ikke fram, fordi at vi har troens skjold og frelsens hjelm, og vi har åndens sverd, som er Guds ord. Halleluja. Takk og lov og pris. Amen. Så derfor har vi nødt til å forstå det, at vi virker da som en sender og som en mottager. Amen. Du sender ut tanker, ok? Og folk sender ut tanker imot deg. Skjønner du? Det kan være irritasjon og så videre, og så videre, og så videre. Men hør her. Det er derfor vi lever i tilgivelse og nåde, og vi bare stenger døra, og så sier vi halleluja, takk og lov, jeg bare velsigner. Amen. Og da brytes da den innflytelsen som da fienden har imot deg. Skjønner du? Amen. Så det er derfor som jeg sier at i det gamle livet så brydde du deg om hva folk trodde, tenkte og mente om deg. Og mange mennesker er styrt av det. Hva tenker mamma og pappa? Hva tenker vennene? Ikke sant? Hva tenker den og den og den og den? Mange tør ikke å bli frelst på grunn av hva vil vennene mine se? Amen. Men så tok du imot Jesus Kristus, og så ble du frelst, og så ble du puttet over i hans elskede sønns rike. Og der er det ikke snakk om hva folk tror, tenker og mener om deg. Der er det snakk om hva tenker Gud, hva mener Gud om deg? Amen. Jo, du er hans elskede barn. Du er ren, du er pen. Halleluja. Gud er tilfreds med deg på grunn av det offer Jesus tilveibrakte deg på korset gjennom sin døde oppstandelse. Halleluja. Og du har blitt en ny skapning i Kristus Jesus. Amen. Takk og lov og pris. Ok. I den gamle verden som du levde, når du levde under synden og dødens lov, så måtte du synde, fordi du var død i dine synder og overtredelser. Amen. Men i den nye loven som du har kommet over, i livets ånds lov, halleluja, livets ånds lov har i Kristus Jesus satt deg fri ifra synden og dødens lov. Amen. Halleluja. Det har blitt lyst hos deg nå. Amen. Du har fått på lyset. Du har lys. Amen. Og du gjenkjenner også fienden. Det gjorde du ikke før, for da var du jo bundet av fienden. Men du har kommet inn over i lysets rike. Ny skapning i Kristus Jesus. Det gjør at du kjenner mørket. Du kjenner igjen fienden når han kommer. Amen. Og det som binder fienden, det er at du bruker Guds ord imot ham. Et Guds ord kan han binde. Halleluja. Det er derfor Guds ord sier det. Matteus 16, Matteus 18, 18. Det du binder på jorda, det er bundet til himmelen. Det du løser på jorda, det er løst i himmelen. Halleluja. Og da snakker vi om den autoriteten som du har, og som du da må bruke. Amen. For å slukke all den ondes brennende pil på. Og så må du rive ned disse tankebygningene i sinnet ditt, og bygge nye tankebygninger opp som er fundamentert da på Guds ord. Slik at da i situasjoner som kommer til deg, så reagerer du ut ifra den nye skapningens realiteter med Guds ord. Når sykdom attackerer deg, så kommer det automatisk ut fra din ånd. Ved hans år har jeg fått legedom. Amen. Skjønner du? Så du driver ikke og mediterer på symptomene dine. Skjønner du? Halleluja. Amen. Så djevelen, han attackerer da, kan du si først og fremst, følelseslivet ditt. Og det er derfor det er så livsfarlig
å bygge på følelser. På de negative følelser. Amen. Skjønner du? Amen. Så det følelseslivet ditt, det må brytes, og det må helbredes i Jesu navn, og det blir helbredet når du da tilgir mennesker, for da løser du deg fra dem. Halleluja. Amen. Og så får du da gode følelser av den hellige ånd. Amen. Som, hva er Guds følelser? Jo, Guds følelser, det er glede, det er fred, det er kjærlighet. Halleluja. Priset være Herrens vidunderlige navn. Amen. Og det er det du vil ta imot. Halleluja. Det er det du vil ta imot. Amen. Og det er derfor da, når du er beskyttet under Jesu Kristi blod, så når ikke disse fiendens piler deg. Halleluja. Hva folk tror, tenker og mener om deg. Vet du, det er noen som liksom sier, det er noen satanister her som ber imot kristne ekteskap, og ber imot ledere og så videre. Og da sier jeg, det har ingen effekt på meg. Halleluja. Amen. For jeg er under blodet. Takk og lov. Amen. Jeg bare bekjenner det hver dag. Intet våpen smider mot meg. Skal ha noe framgang. Hver tunge som går etter med meg skal jeg få domfelt. Dette er Herrens tjeneste. Og den lønn den får av meg, sier Herren. For jeg lever i tilgivelse og nåde. Amen. Jeg bare velsigner disse satanistene. Halleluja, stakkars folk. Jeg mener, deres bønner har en effekt på de vantro. Men på meg, som er Guds barn, er du gæren. Tror du jeg tror på det? Jeg tror ikke på Satan. Amen. Du vet, noen kristne, de ser jo dæmoner overalt, bak et hvert hjørne. Men det Gud har sagt i sitt ord, det er jo at vi skal kaste ut disse dæmonene. Ikke drive og frykte dem, liksom. Være helt paranoia. For dæmoner her og dæmoner der. Men vi må be over vikingegraver, vi må liksom kaste ut fyrsten over hoksene her, liksom, for å få vekkelse. Så. Jeg mener, det er noe surr og noe tull og noe og rør. Amen. Og det røret, det gidder vi ikke å høre på, for det at vi har seier i Jesu Kristi navn. Amen. Takk og lov. Amen. Det er det står i Bibelen. Kast ut dæmonene. Ikke ta imot dem. Amen. Yes. Halleluja. Amen. Da skal vi gå videre her. Så Jesus uttrykte frimodige bekjennelser. Halleluja. Skal vi ta den? 14. Johannes 14 kan vi ta. Johannes 14. Og så vers 9. Priset være Herrens vidunderlige dyrebare navn. Jesus sier til ham, så lang tid har jeg vært hos dere, og du kjenner meg ikke. Philip, den som har sett meg har sett Faderen. Hvordan kan du si, vis oss Faderen? Amen. Den som har sett meg, han har sett Faderen, sier Jesus. Amen. Hvis vi går da til kapittel 16, 28. Jeg fra Faderen og har kommet til verden. Jeg forlater verden igjen og går til Faderen. Amen. Det rommer tiden, kan du si, fra inkarnasjonen og til himmelfarten. Halleluja. Amen. Hvor Jesus sier hvem han er og hva han gjør. Og her har vi da noen frimodige bekjennelser. Og du har nødt til å finne ut av hva sier ordet om deg? Amen. Hva sier ordet om deg? Takk og lov. Og det er det vi sier hele tiden. Du må speile deg i Guds ord. Et hvert hjem har en speile. Jeg har aldri vært inne i et hjem ennå som ikke har speile. Halleluja. Og i en kristens liv så må det være en bibel. Takk og lov. En bibel. Det er det vi speiler oss i. Ok, så hva sier Bibelen da? Om deg og om meg, om vi som er frelst. Jo, 1. Johannes 3, skal vi gå til det? Halleluja. 1. Johannes 3, og vers 1 og 2. Se hvor stor kjærlighet Faderen har vist oss. At vi kan kalles Guds barn. Og det er vi. Hører du? Derfor kjenner verden ikke oss, fordi den ikke kjenner ham.
Ja, det jo mektig. Mine kjære, nå vi Guds barn, og det enda ikke åpenbart hva vi skal bli. Vi vet at når han åpenbares, da skal vi bli lik ham, for vi skal se ham som han . Og så står det, hver den som har dette håp til ham, rense seg selv, liksom han ren. Hører du det? Det fantastisk, altså. Hva ordet da sier om deg. Gå til Romerbrevet 8 også. Men hva sier ordet om deg? Jo, Romerne 8, 14. Det sier der at for så mange som drives av Guds ånd, de Guds barn. Og vers 16, ånden selv vitner sammen med vår ånd at vi Guds barn. Halleluja. Amen. Det derfor du vet det, for det ordet og ånden bekjenner det. Og så står det, men vi barn, da vi også arvinger. Vi Guds arvinger og Kristi medarvinger, så sant vi lider med ham, for at vi også skal herliggjøres med ham. Ikke det herlig? Halleluja. Det du bekjenner, det blir en realitet for deg. Og en sannhet for deg. Ikke bare realiteter, men det blir en sannhet for deg. Det du sier med din munn, det du bekjenner, det blir en realitet for deg. Så beveg deg aldri over nivået av din bekjennelse. Vi i Kristus. Vi må uttrykke vår tro ved bekjennelse. Hva du bekjenner blir en sannhet og realitet for deg. Takk og lov. Ikke det herlig? Amen. Takk og lov, sier jeg. Jeg mener, det som ingenting i denne verden, det utvalgte Gud seg for å gjøre det som noe til skamme. Halleluja. Det det som så sterkt med den kristne tro, som har med bekjennelse å gjøre, at hør her, vi kan komme fra skrapehaven. Vi kan komme som vrak. Vi kan komme som elendige mennesker til Jesus. Amen. Og så kan vi få et helt totalt nytt liv, med en helt ny verdighet. Skjønner du? Amen. Bare det å bare føle denne verdigheten som bare Jesus gir oss. Altså at vi er synda våre sonet, gjelden betalt, vi nye skapninger i ham. Gud god. Amen. Han glad i oss. Vi har fått oppleve hans kjærlighet, hans godhet og nåde. Jeg mener, det jo det alle mennesker lengter etter. Alle mennesker lengter etter kjærlighet. Alle mennesker lengter etter fred. Alle mennesker lengter etter glede. Det jo det verden desperat etter. Hør her. Men de søker i en feil kilde. For det bare Gud. Det bare i Gud hvor denne kilden konstant, halleluja, en konstant glede, en konstant fred, en konstant kjærlighet, amen, som vi kan øse. Amen. Men da må vi ha et samfunn med ham. Vi kan ikke holde på å ikke ha samfunn med Gud. Vi må ha samfunn med ham for å bli ham lik. Ikke sant? Vi har et ordtak som sier det. Fortell meg hvem dine venner så skal jeg fortelle deg hvem du er. For det at du vil bli lik den du omgås. Amen. Og det derfor, jo mer du omgår Jesus Kristus, halleluja, jo mer du speiler deg ham i ordet, ja, mer blir du lik ham. Amen. Takk og lov. Ok, det var det vi hadde i dag. Husk, boka det viktigste i livet ditt. Amen.